Nei, nei, gutt, dette må bli slutt. Ikke storme inn i stua før du har fått av deg lua. Glemte du det rent? Det var ikke pent. Husk å ta alltid lua av. Ikke kast den, ikke sleng den. Pent og rett på knaggen heng den. Tørk av foten din og gå stille inn. En riktig god søndag, mine venner. Ja, det en fin søndag med sol fra praktisk talt skyfri himmel og ja, fin turvær. Jeg sto opp klokka 8 for oss å høre det som NRK annonserer på sin nettradioplayer, nemlig det beste fra Politisk kvarter. Men denne gangen, som så mange ganger tidligere, så sender de ikke det de lover. De sendte bare BBC når klokka var 8:03. Det var ikke engang innom med Dagsnytt klokka 8. Så jeg måtte få med meg det på P1, med å spole litt tilbake i tid da. Som de fikk det fra begynnelsen av i og for seg en praktisk funksjon, at du kan spole litt i tid. Nå driver de og diskuterer hva som skal skje, eller hva som kan komme til å skje hvis Trump blir valgt til president. Er ikke det litt sent å gjøre det nå? Altså, det er noen som er litt sånn engstelige for at han kan vinne, men så tror de det ikke. Så det er litt sånn rar, litt rar utgangspunkt for hele diskusjonen, synes jeg. Ja, vet du, det er jo ikke alle som har så mye penger. Nå skulle jeg legge ned Andøya, stakkars folk. Altså, jeg kunne jo aldri tenkt meg å ha bodd på Andøya. Men tenk så forferdelig for de familiene som har kjøpt seg en eiendom på Andøya. Som trodde at det skulle forsvaret være i all fremtid. Altså, du får ikke 25.000 for et hus på Andøya i dag. Hva skal du bruke det til? Altså, som sagt, det er ikke noen kjekke plass. Så du kan ikke bruke det til hytte engang. Nei, Andøya, det er jo midt ute i uværet, holdt jeg på å si. Langt opp i nord, opp i kulen og ute i uværet. Ikke at jeg har vært der noen gang. Jeg har ikke lyst til heller. Jeg fikk jo rapporter fra folk. Når jeg var på Sola i Opsen, så fikk jeg jo rapport fra Sola, fra folk som var utstasjonerte på den flybasen. De likte det ikke noe særlig da. Det var en fra Stavanger. Han døde faktisk, han. Krasjet med hele Starfighteren sin. Ja, det var jo en liten løyen, rare greie, så jeg ikke tror de likte noe særlig, disse her forsvarspilotene. De hadde det de kalte for kvoten. For det var hvert eneste år, så var det dødsulykker. Så det gjaldt å ikke bli en del av kvoten, men holde ut så lenge at du kunne få det jobb hos SAS. For da var jo lykken gjort, hvis du fikk deg jobb hos SAS. Kjøre buss. Ja, det er jo omtrent som å kjøre buss. Men med litt finere utsikt. Og litt større konsekvenser av hvis du gjør en feil. Og ikke minst store potensialer for sabotasje, sånn som German Wings. Altså, jeg kommer jo aldri til å sette mine bein ombord i German Wings, eller Lufthansa, eller noen ting som kan forbindes med Lufthansa å gjøre. For German Wings, det var jo da lavprisselskapet til Lufthansa.
aldri, aldri, aldri Lufthansa. Er det noe tema for dette? Jeg tror ikke det. Nei, det var jo meningen å høre litt på Politisk kvarter, som sagt. Og prøve å skjelle ut politikerne litt, for det synes jeg de fortjener. Spesielt ille er jo hun der Grande. Altså, alle vet jo hva galskapet var gjort, så jeg trenger jo ikke trekke det helt frem sånn i detalj her. Det er spesielt gale. Jeg nevner litt av det da. Hun la ned Rygge flyplass, kostet masse arbeidsplasser. Hun har fått redusert flyavgangene fra mange småsteder i Nord-Norge, som hun nesten ikke har å forbindelse med resten av verden lenger. Så Grande er ganske galen. Men det galneste er at nå har Arbeiderpartiet akkurat samme politikken. De vil ikke ta vekk denne flyplass, eller flypassasjeravgiften. Arbeiderpartiet vil beholde den, de. Altså, de sa nettopp det her i dette oppgulpet som en tross alt hører da. At nei, den vil jeg beholde. Den skal de forsvare. Det er en god avgift. De sier jo også her at de innser at han har jo ingen miljøforbedrende konsekvenser. Den er jo helt uten miljøverdi. Men de vil nå ikke fjerne den for det. Men Arbeiderpartiet er jo... Hva er det er, Gustav, Arbeiderpartiet? Det er hedenskap. Ja, det er ikke å ta munnen for full det. Det er ikke det. Vet du hva? Er det en ting jeg leier å snakke om, så er det muslimer. Det har jeg ikke lyst til å si et ord om til. Men det går ikke an å la være. Det er ikke mulig. Altså, når verden er under angrep av en så forjævlig religion som islam, så kan vi ikke levere å i hvert fall nevne det og forsvare det. Eller forsvare oss mot det, mener jeg selvfølgelig. Jeg tror alle forstod det, da. Men det skal nå sies riktig, da. Ja. Det må jo uttales på korrekt måte. det er vanskelig mange ganger i Spania det, når du snakker fort. Høres ut som amerikanere som snakker spansk hele veien etter en liten stund. Du vet, amerikanerne, de uttaler jo konsekvent en O som en O. Du får aldri en amerikaner til å klare å uttale en O som en Å. og det... Ja, samme feil kan jeg også ende opp med å gjøre hvis det går riktig fort, da. Vet du, det er ganske alvorlig. Skal vi ta en liten rasistiske vits som eksempel på hvor alvorlig det er å ikke uttale ordene riktig? Det var altså han som kom hjem fra byen, da. Så... går han rett inn i stuen og setter seg ned for å... Han vil ha middagen, så han har vært ute og jobbet. Det er jo, i de familiene er det jo alltid kona som står på kjøkken og lager mat. Så roper hun, «Jeg er på kjøkken!» Hvorfor mannen sier, «Ja, jeg er i stuen og vil ha mat nå!» Ja, ikke sant? Kjøkken, det kan ikke oppfattes som kjøkken, ikke uansett hvor velvillig du er til det. Så viktig er det med korrekt uttalelse. Ja, jeg har som sagt ikke lyst til å si et ord mer om muslimer noensinne, men det går ikke an å la det være. For Batti lar det ikke være. Se på denne jævla videoen her. Fullfør deres plikt, Allah subhanahu wa ta'ala, og frykt ham. Kun ham. Ikke Tagut, ikke Stoltenberg, ikke Obama, ingen, kun Allah subhanahu wa ta'ala. Norge har deltatt i okkupasjonen av Afghanistan, aktivt vært engasjert i krigen i mer enn 10 år.
Norge vet like godt som resten av verden at de er fordømt. De er fordømt til å tape denne krigen, alhamdulillah. Faktum er at Norge er i krig med islam og muslimer, ikke kun Afghanistan. Hvor Norge har alliert seg med krefter av kufr, som amerikansk, britisk, NATO, i å angripe muslimer og muslimske land. Det er påminnelse. Vi krever derfor at Norge umiddelbart vedtar en avgjørelse om å trekke sine styrker ut av Afghanistan før krigen kommer tilbake til Norge, på bekostning av at vi blir holdt som gissel av følge av regjeringens utenrikspolitikk. Det norske folk må også vite at sikkerheten deres vil fortsette å være truet så lenge den norske regjering fortsetter med sin aggresjon mot det muslimske folk og deltar i okkupasjon av muslimske land. Hvis sikkerhet er kjært for dere, kjære nordmenn, bør dere samlet ta opprop for at deres regjering trekker norske soldater ut fra Afghanistan. Og jeg understreker, det er ikke en trussel, det er en advarsel til eget beste. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ja, jeg fikk denne tilsendt som et tips på Twitter i går. Takk for det tipset. Jeg synes jo at det er helt utrolig at den fyren der fremdeles beveger seg fritt rundt omkring på gata. Altså, det er jo rett og slett oppfordringen til drap det han holder på med. Og det trodde jeg ikke var lovlig i Norge. Jeg har aldri tort å true noen med drap. Det er ikke at jeg har lyst til å drepe noen heller. Men jeg kunne ikke lyst til å true noen med det bare for, skal man si, for løye. Men det tør jeg ikke. For det at det er rett og slett ikke lov i Norge. Mens Batti, han får lov. Hva sier vi om det, Gustav? Heden skal folk ut. Det er jo en av mine Facebook-venner som i går annonserte at han ikke lenger vil kritisere islam. Spør hva for en verden vil du ikke det? Nei, han synes det koster han for mange venner på Facebook. Og det har jeg lagt merke til, jeg også. Det er ikke noe du blir populær av. Men det er nødvendig at noen virkelig tar ansvar og informerer om hva islam er. Og det at det er mange som tror at det er en fredelig religion. Vi vet bedre. Står jo nettopp Batti. Skal vi ikke bare ta oss og høre på litt musikk nå? Litt musikk, hadde ikke det vært kjekt? Thorsens bakeri og kafé?
Ja, det er jo på en måte dagen derpå nå. Jeg lurer på hvordan det kommer til å gå med verden. Dette ser veldig, veldig lite bra ut. Det ser rett og slett ut som det går rett mot tredje verdenskrig. Det er en del optimister som er ute og sier at de ikke tror det. Men det tror jeg. Vi har jo jævler i verden, sånn som for eksempel Putin. Og med to jævler, Putin og Trump. Så har du jo også sånn som han der galningen i Tyrkia, og så har du IS, og dette går gale. Dette går virkelig gale. Jeg får bare ta en gammel videoblogg helt til slutt. Dere får ha en riktig god søndag. Hola amigos, jeg har vært og sunget litt karaoke, og er nå på vei hjemover. På plassene der var det et veteranbiltreff, så jeg fant frem iPhonen min og filmet litt. Jeg gjorde ikke så mye ut av det, det er ikke så spennende. Jeg bare tenkte å bevise at det er fullt mulig med iPhone å redigere og laste opp en video på vei hjem fra byen. No, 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 no. You couldn't do it back in. No, you could. Oh, no. And if you didn't bring 30 new friends, you'd have even more room. If you don't have any art, you're pretty much lost.